Hallo sammen, og hjertelig velkommen til Nubberk her. Neida, hjertelig velkommen til season 7. Vi har ikke spilt inn en video i season 7 før nå. Oi, det en som har gunn der. Ikke ta den pumpen der, ikke la den pumpen der. Ja, jeg må bare si litt mer sånn. Ja. Er det mulig? Kom igjen, vi tar den. Vi tar den. Herlig. Nice, Sindre. Hjelp, Sindre. Sindre, kom ned til oss. Så kom ned til oss. Herlig. Nice. Ja, season 7, hva syns dere, gutta? Nei, ganske bra det. Nei, ganske bra. Oi, der kommer den. Det en med meg. Herlig. Res. Jeg passer på. Jeg har skiftet shaft. Det har blitt, som du ser på mappen mitt nå, så har det blitt snø innenfor her. Og det har kommet noen nye steder og forskjellig. Hva er det beste med season 7, da? Sindre? Har du? Åh. Oh. Men hva er det beste med season 7, Sindre? Fra din vinkel, lov på å si. Kanskje fly, eller... enten fly, eller at det har kommet... Snø? Ja, eller fly. Ja, fly. Sindre er i hvert fall veldig glad i fly. Vi må prøve å få tak etter løpet av runden. Men det er litt sånn kaos med fly også, for det kommer så mange noen ganger. Altså, alle som ser deg skal ha det. Ja, ja, de på kommer ned, som det er akkurat som andre verdenskrig, vet du. Og ja, bruk opp all vann, kan de gjerne. Ja, det er... Andrew, det er ved meg. Nei, du er rett bortover ved huset deres. Nei, vi kommer til Sindre. Nei, til Simon. Okay. Oi, han står stille, han. Han står stille, han. Kan vi bare danse med? Ja, vi danser med han. Alle L-er. Nei, se her nå! Åh, det... Jeg tok sånn der backflip med seg selv, og så finner seg han. Get wrecked. Se, jeg har backflip, visste du det, Sindre? Mm. Visste du at jeg har den her? Ja. Ja, jeg visste at den var der. Jeg har en annen versjon, da. Jeg har... Må du gå inn i tiltet nå, da? This one. Jeg synes ikke vi burde inn i tiltet, hvis jeg ser på livet våre. Men det er bra det her, da, for vi kan finne healing. Jo da. Ja. Vi kan finne healing. Ok. Men kanskje vi skal gå for litt healing og finne litt loot før vi rusher dem? Hitta denne. Vi får litt høyt. Hitta den tre ganger. Hitta den to ganger. Ok, han der. Både min aim og sinne, den er heftig når du blir slått sammen på en tid. Stakkars dyr da. Bare henter en bandage med deg. Headshot er en, tagget er en headshot, 65. Dere! Lokka en. Lokka en. Lokka en til. Lokka en til. Nå drepte han siste. Jeg killet han, han var chug-jug, skal jeg ta den? Du vet han nuben, jeg tok han bare. Oi, Sindre Snappy, 5 kills. Ja. Deilig. Jeg legger jo ikke lenger med rekorder, så da er det mye mer lettere å få kills. Ja, det er deilig. Mhm. Jeg har Big Shield og Banner Shield, dere. Han har Chowdrug, han er lille nuben, han kommer levering, han. Jeg har noen... Og så har jeg Diggeren, dere, jeg har alt det. Oi, jeg kan ta Diggeren, jeg kan ta Diggeren. Har noen AR ammo? Du må, Simon, det er trøy, det er sånn... Her er mye lutter, jeg ikke hadde luttet. Ja, jeg har ammo, jeg dropper deg. Hvis du kommer hit, så er det noe.
thank you. Thank you. Ta den big shielden, siden jeg ikke har... Deilig, nå har vi mye liv. Nå er det bra her. Woo! Det var en bandage, det er så jeg ferdig. Jeg har litt få kills da, det er bare det. De tre, ja. Nå, det her gameplay må du ta på. Ja, hei, ja, big shield, jeg bare tar det. Nei, jeg bare tar det med. Ja, og bytter du. Jeg håper... Ja, folk her! Ja, se på livet mine her. Ja, men jeg har banishes, her. Det er folk på andre siden av tilten. Bare heal opp først. Det er folk her. Her liksom. Litt frem her. Bare ta Sindre med å ta de banishes. Sniped. Ja. I? I tilten. Ikke skyt på det. Der er... Nei, hvor ble jeg? Åh, jævlig på toppen ditt den! Han ikke, han er i den der greia. Han er der. Kill han. Deilig! Woo! Jeg kan ta den. Jeg liker at alle har grappler her rundt av teamen. Ble jeg utenfor gangen. Nei, nå hadde jeg litt få kills her, ass. Kanskje jeg tar det ned til sengen. Ja, særlig, da. Nei, det gameplay her blir en video, ass. Her er det, people! You are mine! Han er min, ass! Han er min. Det er mange her, da. Det er nok her, men det er flere her. Hei, ta meg mye. Ta big shield, jeg. Den der bare løper helt på toppen av trams, den her, da. Åh, nei, jeg er glatt. Jeg er på toppen. Jeg er på toppen, ha det bra. Skjøyte ned. Han dør han. Jeg killa han. Jeg fall. Han hadde medkit som jeg kanskje. Hva kan jeg ta da? Har du noen rockets? Ja, ja. Jeg trenger selv. Ja, kan du droppe Simon? Ja. Jeg bruker ikke Simon. Har du droppet? Ja, jeg droppet her. 10, ja. Du må hjelpe Sindre. Jeg kommer opp. Jo, sorry! Jeg skjøt rocket på han! Åh, oh, det er så bullshit! Det er rocket launcher her nede. Ja, men du rusher alene, vi var ikke der! Hva vant at dere bare sto der? Ja, men vi... Jeg gikk ned til Simon etter rocket, og du bare gikk! Da må du regne med det! Nei, jeg må ikke det! Dere må back up, da! Ja, men du bare går! Du grappler bort den! Ja, og jeg sto ned ved Simon! Stille skjøt rocket mens jeg er nede i battle, jeg... Ja, men... Du sier jo at du er som best, så... Ja, men nå tenkte jeg at vi skulle prøve å spille det her gamet her bra, da. Og så bare rusher du alene med grappler. Jeg har ikke grappling, jeg mistet... Han var ganske god egentlig, da. Traff jeg ikke flyet der engang? Oi, ja! Oi! Spam her! Jeg ser nå. Stormen! Ok. Det er en solo guy til. Guy? K.
Killa den? Deilig. Det er en til. Nei, det er han der oppi, oppi flyet. Jeg vet hvordan han er bak oss. Å, det er bare han? Ja, det er bare han igjen. Det her vinner vi også. Ja, det her vinner vi. Det her var nice gameplay. Nå skjønner jeg siden, ser du, jeg har... Nei, jeg har ikke på... Jeg har en ny edit-knapp, skjønner du hva det er for edit til å sende på. Hæ? Åh, oh, yes! Wow! Så du den laggen? Så du den laggen? Jeg snipet han, og så trodde jeg traff, og så gikk jeg på rocket, og så drepte jeg den lenge på. Herlig da. Ni. Vi fikk et 21-kill-gameplay. Det er sykt. Eller ikke sykt, men det er bra. Tusen takk for å se på, og legge en like, så ses vi i neste video. Ha det bra. Bye.